Stadig yngre barn rekrutteres til kriminelle gjenger, og ifølge politiet er det fordi de kriminelle vet at disse ungdommene ikke kan straffeforfølges. Løsningen er å senke den kriminelle lavalderen. Det mener dere i Unge Høyre, Oda Oline Omdal. Hvorfor er det svaret på dette problemet? Det er jo først og fremst for å forebygge at veldig unge ungdommer blir brukt som brikker i store kriminelle miljøer. Fordi vi vet at de rekrutteres nettopp på grunn av det du sa, at de ikke kan bli straffeforfulgt på samme måten som de som er over 15 år. Emrijul Jensrud, leder i Oslo AUF. Ja, diskusjonen har gått mellom dere og Unge Høyre i sidespaltene i Aftenposten. Hvorfor blir det feil å senke den kriminelle lavalderen? Nei, det er fordi jeg mener det er helt grunnleggende feil å sette så små barn i fengsel. Hvis du er 13 år, nettopp ferdig på barneskolen, og så finner du fellesskap og framtidsutsikter i en gjeng, så mener jeg helt åpenbart at vi som samfunn har svikta. Og da er det en alt for enkel løsning å bare sette den 13-åringen i fengsel. Da er det veldig mange andre steder å starte. Jeg mener ikke at det er riktig å sette de i fengsel. Men man kan jo argumentere for at disse gjengene bare vil gå nedover og nedover da, hvis man senker den kriminelle lavalderen. Hvor langt ned mener du man må gå? Nei, selvfølgelig. Det vil jo alltid være et stort spørsmål. Men så tror jeg det er mye enklere å holde kontroll på hva en 9- og 10-åring driver med på fritiden enn hva en 12- og 13-åring gjør. De har gjerne fått smarttelefoner, de har sosiale medier, de har helt andre måter å knytte nettverk og få kontakter på. Så tror jeg at det er jo snakk om for alvorlige lovbrudd, type vold og drap og ran og sånne type ting. Og det handler ikke heller nødvendigvis om å sette dem i fengsel, men om å gi dem en oppfølging gjennom politiet, noe politiet også etterlyser muligheten for å... Ja, hva slags straff er det du ser for deg at de skal... Nei, det er jo gjerne at de må forplikte seg til et forløp da, i samarbeid med politiet og barnevernet, og gjerne skolen også, sånn at de kan fullføre skolen, og at man da forplikter seg til å følge et løp, hvor man får oppfølging av disse instansene, samtidig som man da kanskje i andre enden får en mindre prikk på rullebladet eller noe annet, sånn at det lønner seg å følge opp. Juliensrud, høres dette så ille ut da? Jeg mener selvfølgelig at man skal følge opp unge som begår alvorlig kriminalitet, men det som irriterer meg litt med hele den debatten her, er at hver gang vi diskuterer det, så kommer det fra Unge Høyre kun forslag på hvordan vi skal straffe unge etter de har begått kriminalitet, og ikke noen forslag på hvordan vi skal unngå at unge begår kriminalitet i utgangspunktet. Jeg mener at når 13-åringer havner i gjenger, så har vi som samfunn svikta totalt, og da må vi følge med på hvor er foreldrene, hvor er barnevernet, hvor er skolen for å følge opp, og det er jo der jeg etterlyser tiltak fra Unge Høyre da, på hvordan skal vi faktisk forebygge, ikke bare straffe unge som havner i kriminelle miljøer. Begynner dere feil ende om da? Nei, jeg tror det er ingen som er uenig at man skal forebygge kriminalitet, men da må man også komme med noen nye forslag, og man må også ha muligheter til å sanksjonere de som fortsatt begår kriminalitet, selv om man driver forebygging, og det gjør man jo også i dag, og det må finnes bedre verktøy, det har politiet selv etterlyst, fordi de klarer ikke å få tak i de som står bak disse kriminelle miljøene. Men forebygging hjelper jo ikke de som allerede er havnet der, Juliensrud. Det er jo helt åpenbart at man må ha tiltak, politiet må ha de tiltakene de trenger, og da kan man jo blant annet i alvorlige tilfeller så kan jo barnevernet følge opp, men jeg mener det blir feil å flytte disse 13-åringene, altså det er snakk om folk som nettopp er ferdig på barneskolen, men det er feil å flytte de over i fengsel. Jeg mener at vi da heller må sørge for at barnevernet følger opp, men også det aller viktigste at vi forebygger og unngår at 13-åringer blir tatt opp av gjenger og havner i kriminelle miljøer. Ja, altså et eksempel er jo i 2019 så var det en 14-åring som var bare noen millimeter fra å bli drapsmann, og resultatet av det er at man får en bekymringsmelding til barnevernet. Og denne personen hadde jo liksom begått 70 lovbrudd fra før av og har allerede 40 bekymringsmeldinger fra barnevernet, og man står igjen uten noen muligheter for å følge dem opp på en annen måte. Og da mener jeg jo også at vi svikter når vi bare lar det gå, og det er ingen som sikrer at denne ungdommen får en tett oppfølging og forebygger at man havner tilbake i de kriminelle miljøene. Hva bør endre seg i så fall i forebyggingen for at dette faktisk skal fungere? Jeg mener jo at man må styrke den, og i Oslo så har vi begynt med det nå, blant annet med å styrke nærpolitiet, så man sørger for at politiet er mer til stede, at man sørger for at unge bygger opp mer tillit til politiet, og så må man jo styrke fellesskolen, sørge for at folk ikke faller utenifra. Det er jo noe av det man kan ta lærdom av i Sverige, der vi ser at det er en ekstremt segregert skole og ekstremt store sosiale forskjeller. Det er nettopp det vi må unngå. Men jeg tror at hvis man i stedet for å ta disse unge som har havnet i kriminelle miljøer inn i samfunnet og heller skyver de ut av fengsel, så skyver man de enda lenger ut og inn i kriminelle miljøer der de kan knytte nettverk. Det mener jeg er helt feil medisin. Man må heller vise at man ikke har gitt de opp og ta de inn og sørge for at de får fullført skoleløpet og kommer seg ut i jobb. Vi har skjøvet enda lenger ut i det kriminelle løpet. Nei, jeg synes jo i hvert fall at man gir de opp hvis man ikke gir politiet virkemidlene de trenger å selge etterlyse for å faktisk få fulgt de opp. Dette er jo noe for eksempel politimesteren i Oslo selv har bedt om muligheten for, og det synes jeg at vi som politikere skal ta på alvor når politiet og barnevernet selv etterspør muligheten. Tusen takk til dere, Oda Oline Omdal fra Unge Høyre og Emrijul Jensrud fra AUF.